kjapp, enkel prep før jeg skal ut. Jeg glider med en sånn, og så børster jeg med denne her. Jeg skal bare legge på et lite eller to lag med festesmørning. Jeg begynner å bli slitt bak her, men jeg har ikke tid til å glide på nytt. Så jeg kjører egentlig bare på en sånn, og så børster jeg med denne etterpå. Nå har jeg tatt den ene skien, så jeg har juksa. Nå tar vi ski nummer to. Så da skal jeg påføre dette her i glisonen bakerst. Bare drar jeg på litt sånn. Dette funker helt greit. Men jeg bør jo da glide det i etterkant. Sånn, jeg lagt på et lite lag der. La det ligge litt. Og så er glisonen herifra. Dette er universal gliding, så dette funker sikkert også til slalom også. Sånn. Og så er det bare å tørke litt. Og så børster vi. Da kjører vi en 6-7 sånne strøk. På den måten. Og så samme herifra. Sånn. Og så børster vi av overskuddet. Sånn. Da har jeg bare gjort grå på slide. Nå varmer jeg gjerne, smelter den inn, og skal ha derifra og dit. Bare drar egentlig en sånn enkel som det her. Skal jeg gjøre to ganger, og så smelter jeg inn. Jeg ønsker å ha mest tykkelse her, for det er her jeg tråkker ned. Så jeg sentrerer det alltid imot midten. Jeg gjør dette her. På denne måten drar jeg på et lite lag til. Sånn. Så tar jeg den her også. Korker jeg bakgrunnen. Denne skaper jo varme og friksjon. Det gjør jeg på måten der. Sånn. Noe mer enn det har ikke jeg tenkt å gjøre. Da ser den egentlig grei ut. Jeg har festet her, gli og gli. Og klar. Sånn, da har vi fått to par ski.